Rúgidumsstund nummer 2. Jakobsbrev kapitel 5, fra vers 8. I Jesu navn. Lusta vel. Kom nu til dryge menn, grati og øylig tykkara vannlukkur, som skulle komme man evig tykkun. Tykkara rykdomar spilter, og tykkara klæger møligheten. Tykkara gull og silver etja, og rostren av tøymen skal være en vittnesborur i møte tykkun. Og skal eta tykkara kjøtt, som verda eldur, tid av haupa dørgriper saman til hinnar sørste dejanar. Sui, lønnen til arbeidsmannen, som har skåret nyer ekrartikkara, som av tykkun hilden atur vi svitje, raupar. Og raupen i avtøymon som har skåret, at det vil si hesta, færen inn i øyrene og herra Sabaots. Tid hava liva og njauting av gjørene, og være teimaleiser, tid hava nørstikkere gjørsto, som av slater degi. Tid hava daumfelt og dripin rattvisa, og han stender ikkje møte til kun. Her nokre alvars år om te røyko i sørste tøy. Heter i sørste tøy. Hver te røyko nu i sørste tøy? Og i Amerika og Europa. Vet te røyko? Det ikke bare hæsen og hæsen og hæsen, og en eller annen røyer i havn, og en eller annen røyer i Klaksvik, og en eller annen røyer i Vavnen, og til det røyko. Nei, vi alle røykefergen. Og munn til folk i Kambodja, og i Asia, og Himalaya, og ikke hver at lærestand her som det fatøk, så vi røyk, det er ikke bakom som røyk. Ja. Vi er nok. Hvordan lever du? Lever du, som det stender her i vers 5, og i njauting? Hadde akkurat det som stender om røykamann og Lazarus, røykemavers, det stender her i Lukas 16, he fared sumptuously every day. Han glettest marglæteslia. Marglætet til luksus. Han levde i susudus, han levde i luksus kvante. Han levde oppom til som han pjøvtest. Han levde bare for seg sjølvan. Kanskje gav han akkur bare for samvinskeskilt av og til, men Gud sa at han levde bare for seg sjølvan. Og det er som stender vers 5 her, til det var livet og njauting av gjørende og være teimaleiser. Hva er det å være teimaleiser? Og en teime et band som du helder en heste eller en oksa vi. Og hvis du teimaleiser, så har du ikke band av der, du avstyrlig. Du lever bare som vesper til, du styrer bare, du samvinskeleiser. Du lever bare for deg sjølvan, og som det stender på en dag, du lever i njauting av gjørende. Og njauting. Og njauting. For deg sjølvan. Hver jeg var til 80 av konto, så var det til han nå. Nå får jeg kjøpe meg flott klæger. Selv om du er fullt av klær, du tar manglers klæger. Nå, du vil bare være funner i egen og heimen, flottur, smarstur, møta klæger. Til livet njauting av gjørende. Og så fært du åttalanda røyser. Hva du bruk for tog? Spyr deg kristne i Kina om til fært åttalanda røyser. Jeg søvla seg. Jeg slapp av. Varst du kvitt fært åttalanda røyser? Du arbeid for deg. Du stresset jo på lengt opp om alt. Og så måste du fært åttalanda og måste betale alt som du får kjent for jeg kunne slappe av 2 veker. Og så kommer du heimater. Og så skilte du penger om at høyla. Og så måtte arbeide mer. Hatt en satanisk fettla. Hatt en satanisk fettla. Hvis du ikke kan kvøyla i dag til det, noen komme hjem og hava fri inn i stoven til deg sjálfun, ut i din egen sofa. Så noe gale vet der. Hvis du måste til Mallorca for å kunne overhøver kvøyla det, så noe gale ut i din løyve. Fullstendig igjen. Ja. God for å døme at jeg røyker og sørste tøy. Han tar som sørste tøy her. Kom nu til røyke menn, grati og øylig om til vannlukker som skulle komme om man i vet ikke.
Tykkara rikedomar spilter, og tykkara klæger møleten. Tykkara klæger, tykkara motaklæger. Bukser for 100 kroner. Og alt det her, det verder. Folk elskar seg sjálv det. Det elskar seg sjálv. Det som det stendt skriva om mennesken sørste tog. Lett kan lukka tro vi til. Så er Timotheus 3 fra 8. Hetta vet i oss at i den sørste døven skulle komme våa samar tøyer, det vil si farlige tøyer, det er nu. Til menn skulle være elskarar suns egna skjolds. Elskarar suns egna skjolds. De skulle elska lovers of their own selves. Elskarar suns egna skjolds. Agenda samer, det vil si havesjutjer. Havesjutjer. Han byrja vi tøy. Menn skulle være elskarar suns egna skjolds. Agenda samer. Covetous. Havesjutjer. Reiparar, hugmauir, godspottarar, avhørlig mot foreldren, bla bla bla. Ja. Elskarar av, vers 4, elskarar av njautingon, mer enn elskarar av gode. Elskarar. Hør du hva du sier? Elskarar av njautingon, mer enn elskarar av gode. Jeg tar sier seg elskar god østene, det gjør det kanskje til å visst, men det elskar som njautingar mer. Hatt menneskene sørste tog. Hatt spittla. Det er hva det er. Gjør så vel.